Baton Rouge, Louisiana, Indianapolis, Indiana og Columbus hovedstaden i Ohio. Det Montgomery, Alabama, sør for Helena, Montana, så det Denver, Colorado, under Boise, Idaho, Texas har Austin. Så drar vi nordover til Massachusetts, Boston og Albany, New York, Tallahassee, Florida og Washington, D.C., Santa Fe, New Mexico og Nashville, Tennessee. Elvis pleide å henge der mye, vet du. Trentoen i New Jersey, nord for Jefferson, Missouri. Du har Richmond i Virginia, South Dakota har Pierre, Harrisburg i Pennsylvania, Augusta oppe i Maine, og her Providence, Rhode Island. Ved siden av Dover, Delaware, Concord, New Hampshire, bare en rask tur til Montpelier, som oppe i Vermont Hartford i Connecticut, så pen om høsten, og Kansas har Topeka, Minnesota har St. Paul. De Juneau i Alaska, og det Lincoln i Nebraska, og det Raleigh ute i North Carolina, og da det Madison, Wisconsin og Olympia i Washington, Phoenix, Arizona og Lansing, Michigan, her Honolulu. Hawaii en glede, Jackson, Mississippi og Springfield, Illinois, South Carolina med Columbia underveis, og Annapolis i Maryland på Chesapeake Bay. De har fantastisk musling chow der. Cheyenne i Wyoming, og kanskje du lager hjemmet ditt Salt Lake City ute i Utah, der Buffalo strever. Atlanta nede i Georgia, og det Bismarck. North Dakota, og du kan bo i Frankfurt i ditt gamle Kentucky hjem, Salem i Oregon. Derfra blir vi med Little Rock i Arkansas, Iowa har Des Moines, Sacramento, California, Oklahoma og byen Charleston. West Virginia og Nevada, Carson City, det alle hovedstedene det